Arnulf Erdal, det her minner mistenkelig om optimale forhold. Ja, jeg må jo si at så langt og frem til i dag så har vi hatt drømmeforhold i Oppdal Skisenter. Det var jo ikke helt beregnet og kalkulert at det skulle komme nysnø i morges, men det gjorde noe det, og vi får fine forhold utover dagen, og det er gode værmeldinger for i morgen, og lørdagen er det fantastisk, så vi får nok en god påske på Oppdal i år. Hvor mye folk er dere her i anlegget i dag, tror du? Og antall personer og sånne ting, det har ikke jeg rukket og sett på, men jeg vil tro det at vi har inne en par tusen mennesker på formiddagen. Hvor mye anlegget er det som er åpent? Vi holder hele anlegget i drift utenom Håker Ekspressen og Slettvoll Heisen. Det var jo litt sånn her bekymringer for snømangel. Hvordan har det sett ut? Hva skal jeg si, vi hadde vel for 14 dagers tid siden så hadde vi mye mildvær, vi mistet mye snø. Så var vi så heldige at været snudde og vi fikk kuldegrader på netten og fikk laget litt ny snø og pyntet litt på det, så vi fikk fine forhold og vi har hatt fantastiske forhold fra lørdagen og frem til i dag. Og nå tyder værmeldingene på at det skal bli bra resten av helga. Det blir kjempebra resten av helga, så det er bare å ta skien fatt og komme på besøk i Oppdal Skisenter.